vi er på Vangen Øvre I Tynset, sammen med Morten Øvrig, som jeg bruker her. For et halvårs tid siden så tok han ut skrapeanlegget sitt og erstattet det med en ledig kollektor. Hvordan dine brukererfaringer på det første halvår? Det bra. Han gjør en god jobb, og det mindre mørkt I båsene, og dyra renere. Det generelt triveligere miljø I gangareala I båsene. Har du merket noe I forhold til kløvhelseflytning? Jeg litt for ferskt enda, men det bør I hvert fall bli bedre, og jeg har trua på det. Det tørrere opp føten, så. Nå når du har fått inn kolektoren, så ser det jo veldig strøkent ut her, Morten, men det var jo en prosess å bytte, få ut skrapene og få inn kolektoren da. Hvordan synes du den prosessen var? Det gikk overraskende greit. Vi startet vel tidlig om morgenen, og det første som måtte gjøres var å dra ut de gamle skrapene, og da gikk det jo to dager før kolektoren var I gang, og det var jo litt... Det ble jo litt griseri av det, men jeg tok jo raskt inn av det da.